Velkommen til Slovenia, og velkommen til Coach Eurotest 2021. Vi er i den vakre byen Bled, og vi skal kjøre rundt i hele Slovenia med ett mål, nemlig kåre Coach of the Year 2021. Hjertelig velkommen ombord i dagens første buss. Det er en glede å endelig få lov å ønske dere velkommen til Coach Eurotest 2021. Og nå har vi virkelig gledet oss og ventet på øyeblikket at vi endelig kan komme ut i verden igjen og teste busser. Vi er nå i Slovenia, og vi er nå ute og tester 4 ulike busser. Og den første bussen vi tester her nå i dag, det er en Neoplan Cityline C. Nå er vi ute og kjører på en motorvei, og vi kommer til å kjøre litt blandet terreng her nede i Slovenia. Det er ganske hektisk trafikk, det er mye biler, og vi får virkelig kjørt bussen i et terreng, så denne her går mye på. Bussen vi kjører i dag, den har en D26-motor fra MAN, og den er på 470 hestekrefter og yter 2300 omdreininger. Girkassen, det er en Ecolife 2, og den har 6 trinn, men du merker aldri at du har behov for flere enn 6 trinn på denne kassen her. Den er ekstremt komfortabel å bruke, og du merker nesten ikke girene. Det er nesten som å kjøre en elektrisk drivlinje. Dette her er utrolig god kasse fra ZF, og her er de klart å få til et samarbeid og en kombinasjon som er virkelig behagelig å kjøre. Og nå ligger jeg i 90 km i timen, og jeg ligger akkurat på 1000 omdreininger. Så du merker ikke at du mangler det 12. giret, og du bruker mye mindre tid på å komme opp i hastighet. Dette er nesten som en rakett. Den kommer rett opp i fart. Her på siden så har vi en behagelig retarder. Den er akkurat sånn som du håper den skal være. Virkelig komfortabel og behagelig. Og på venstre siden så har jeg blinklys og vindusvisker, sånn som vi er vant til fra før. Setene ombord i bussen, det er noe som Neoplan har utviklet i nyere tid. Det er ca. 2 år siden de tok dem i bruk, og disse her setene her gir en stor mulighet for å kunne optimalisere bussen akkurat slik som du ønsker. Det er USB-kabel i setene, du har 220 volts under setene, og nakkestøtten er modulær, så du kan høye den opp. Og du kan også endre nakkestøtten på setene, sånn at du kan ligge og sove komfortabelt, eventuelt også holde en sosial avstand til passasjeren ved siden av deg. I dag så kjører vi en Neoplan Cityliner C, og dette er den mellomste modellen av bussen. Og den er på 13 meter, på 3 akslinger, utrolig komfortabel og behagelig å kjøre. Du kan også ha en Cityline L som er 14 meter, og så har du også en 2-aksla versjon som er på 12 meter. Å sitte her fremme og kjøre en Neoplan Cityliner er litt som å være pilot for et romskip. Du har enormt god plass, du er senket ned i forhold til passasjerene, du har vinduer og et stort vindu over deg. Det eneste du har her er god sikt. Jeg har gode speil, og de er digitale. Dette er de samme speilene som står i en MAN Lion Coach. Vi har det store stående speilet på venstre side, med en vidvinkel oppe på toppen, og så har vi det samme på høyre side. Veldig funksjonelt og godt. I tillegg så har Neoplan satt inn et speil på innsiden som peker ned foran, sånn at jeg ser hva jeg har fremme. For det mister vi litt grann når vi kjører på digitale speil. Og så må jeg si det at det er kule designløsninger innvendig i bussen også. Du har den enorme kabinen hvor du ser godt ut til sidevinduene, og alle vindusstolpene peker fremover i kjøreretningen, så du får en følelse av en god framdrift når du sitter her som passasjer. I tillegg, det store frontvinduet her gjør jo også at du ser godt fremover, og nå kjører vi i et miljø med mye fjell, og da ser du fjelltoppene veldig godt, selv om du sitter bak i bussen.
Bussen vi kjører i dag, det er en demovogn levert av Neoplan. Og denne her er jo litt bedre spekka enn kanskje mange andre busser som Neoplan ville levert til kunde. Denne bussen her har 42 seter, komfortable seter, laget av Kiel, og disse her er spekka for en komfortabel og god kjøreopplevelse. I tillegg så har du et stort kjøkken her inne. Du har en enorm kjøkkenløsning bak, med en mikrobølgeovn, godt kjøleskap utenom, og alt det du trenger for å kunne gjøre en komfortabel og behagelig tur for alle som er ombord. Men vi kan jo ikke si det at vi har et nytt design på denne bussen her. Dette designet her kom tidlig, faktisk allerede på 2000-tallet, og vi har ikke sett noe til en utvendig facelift på denne bussen her på lang tid. Men som teamet bak bussen selv sier, hvorfor forandre noe som fungerer? Men så må jeg jo si det at søren nå, jeg savner Neoplan Starliner. Er det flere med meg på den, eller? Da har vi flyttet oss inn i Volvo 9700 DD, og nå skal vi se hvordan denne her bussen oppfører seg på de slovenske veier. Før vi hiver oss ut på veien, så tenkte jeg bare finne meg godt til rette. Vi har jo det store Volvo-rattet i denne bussen. Jeg synes rattet blir litt for stort og klumpet å jobbe med, og når jeg skal justere rattet, så er den faktisk ganske så tung å jobbe med. Jeg skulle faktisk også ønske at jeg kunne tatt setet enda litt lengre bak. Det er såpass god plass bak ryggen min, så jeg forstår ikke helt hvorfor ikke jeg kan ta setet lengre bak. Så kanskje litt tungvint. Og vet du hva? De har heller enda ikke fått inn VDS i denne modellen her, altså Dynamic Steering, noe jeg håper å få se i Volvo 9700 DD innen veldig kort tid. Men utover det, nå skal vi ta og sette oss bak rattet her, hvilket vi allerede gjør, og så skal vi ut og kjøre den på veien. Vi har jo allerede kjørt Volvo 9700 DD 2 ganger. En på bane i Borås, og en på veiene utenfor Göteborg. Og nå sitter vi altså og kjører turbussversjonen av denne her bussen i Slovenia. Nå har vi fått en turbuss på veien, og vi er ute og kjører tur i et europeisk land. Nå er vi virkelig der vi skal være. Akkurat denne bussen vi kjører i dag er installert med 79 seter, og her kan du tilpasse akkurat som du selv ønsker. Volvo kan faktisk levere denne bussen med helt opp til 100 sitteplasser. Klart, da er det jo trangt, men for visse spesifikke behov så kan det være en god løsning. Du kan også ha den som VIP-buss, hvor du nesten ikke har seter i det hele tatt. Så her kan du virkelig tilpasse den akkurat slik som du ønsker. Innvendig så er det ulike lys i type LED, du kan skifte farge på dem, og vinduene kommer i 3 ulike toninger. En helt klar, en mellommørk og en mørk, sånn som denne her. For å begynne med det enkle først, bussen er fantastisk stille og behagelig. Jeg sitter godt i førerstolen når jeg først har funnet meg til rette og fått justert rattet på plass. Den går rett fram, og den er stabil og stille å kjøre, og du kjenner igjen alt av dashbord, alt som det er vant til ifra Volvo. Vi sitter nå og kjører en Volvo som har en D11-motor. Den er på 460 hestekrefter, og den yter 2200 Newtonmeter. Og den har en 12-trinns i skiftkasse med den gamle gode spaken her fremme. Alt er som vi kjenner det. Bussen har en kombinasjon av det gamle Carus-dashbordet og de nye knappene og systemene hentet fra New-coachen. En liten sånn hybrid her fremme. Og så har vi også en god sikt til å være dobbeltrekker. Vi har hevet taket her fremme, som gjør at vi får en større oversikt over veien fremover. Jeg har gode vinduer på høyre og venstre side, med et vindu her som jeg kan ta ned. Og bak min venstre skulder og min høyre skulder, så er det også vinduer som gjør at jeg minsker dødsonen. Jeg har bedre oversikt både til høyre og venstre. Til forskjell fra de andre bussene vi har kjørt, så har nå trappa kommet på dørsiden av bussen. Dette er veldig greit når du skal bruke den her som en turbuss. Og en liten fun fact. Se på denne her guidestolløsningen her. Den første modellen som kom ut med trapp på høyre side, hadde en guidestol som gjorde at føttene dine ble bare hengende og dingle i lufta. Nå har Volvo installert en kassett som kommer ut praktisk og greit når du tar ned guidestolen. Men
Hva skjer den dagen den ikke kommer ut, eller ikke går tilbake? Da blir den stående midt på gulvet og sperre all inngang og utgang. Men så lenge den funker, så vil jeg si at dette er en fantastisk artig liten sak. Den vil jeg vise frem til alle som kommer ombord, bare for å se hvor gøy den er. Denne, som to av de andre bussene i testen, har digitale speil. Litt artig å følge med på de ulike løsningene på hvordan speilene fungerer kontra modell til modell. Jeg synes Volvo har klart å plassere speilene sine veldig fint. De sitter i god øyehøyde, og jeg har ikke problem med dødsoner eller noe annet. De dekker ikke noe for min sikt. Og skulle noe skje med speilet, så er det lett å bytte både kamera og skjerm. Det jeg kanskje kan sitte og merke når jeg sitter og kjører motorvei som jeg gjør nå, er at du mister dybdefølelsen i de digitale speilene. Sånn som nå passerte jeg lastebil, klarte ikke helt å finne ut av når jeg faktisk er forbi lastebilen. Dette her er jo et problem de digitale speilene har. De har mange fordeler, men det er fortsatt ting som kunne vært annerledes på et analogt speil. Volvo har solgt noen enheter til Europa, mest i Sverige, men det går også et par enheter rundt omkring i Sentral-Europa. Og nå begynner vi å se at markedet og etterspørselen øker for dobbeltdekkere, og Volvo er absolutt med i det segmentet og ønsker å komme ut på det europeiske markedet. Volvo snakker om fleksibilitet når de viser frem sin nye Volvo 9700 DD, og de kan levere den i alle mulige lengder. De presenterte til oss i dag 5 ulike lengder, alt fra 13 meter til 14,8. Hvis du ønsker en annen lengde, så er det akselavstanden lengden går utover, og ikke bakparten. Det vil si at du alltid har en bagasjerom på litt over 8 kubikkmeter ombord. Da har vi fått prøvekjørt litt Volvo her nede i Slovenia, og så tenker jeg vi hopper inn i neste buss for å se hva den har å tilby. Da har vi flyttet oss over i Futuraen. Nå er vi altså ombord i VDL sin dobbeltdekker. Denne her heter FDD2. For å justere rattet her, så har vi en liten knapp nede på siden der, og så kan du justere rattet sånn som du vil. Og så er det jo egentlig da bare å feste setebeltet og hive seg ut på veien. Bussen vi kjører i dag, den har en DAF-motor, og det er en MX-11 på 450 hestekrefter. Den har et volum på 10,8 liter og yter 2300 newtonmeter. Og så har vi jo da en ZF Traxxon ombord, så dette her er en komfortabel og behagelig buss å kjøre. Og ZF-kassen, den har 12 trinn. Bussen er 14,1 meter lang, 4 meter høy, 2,55 meter bred, og denne har 76 sitteplasser. Komfortable seter med god plass mellom setene. Det er veldig sjeldent du ser en sånn her kundespesifisert buss, men denne her er en demobuss som VDL tar ut til sine kunder, og den er veldig godt spekket med tanke på både innredning, setteplass og komfort. Du kan få denne her bussen opp til 96 seter, og da sitter du trangt og godt, men igjen, da tar du ut toalettet, og så har du en enorm kapasitet til for eksempel rutetrafikk eller cruisekjøring rundt for eksempel om i Norge. Da vi testet en Futura sist vi kjørte på en Coach Eurotest, så kommenterte vi at det var et gammelt og utdatert dashbord ombord i bussen. Og se nå har vi fått et helt nytt display med farger, digitalt, alt ser fantastisk fancy ut. Nå har vi all informasjon vi trenger, og vi har forbruk på venstresiden, vi har en dieselmåler, AdBlue-måler, og vi kan se hvor langt vi har kjørt en trippteller. Nå har vi virkelig fått all informasjon i dashet som vi ønsker. Og så må jeg jo si at det er artig å kunne se på denne gjennomsnittsmåleren på dieselforbruket, fordi DAF er gjerrig på drivstoff. Da VDL kjørte ned til Slovenia for å gjøre denne testen her, så klarte de å komme ned på et forbruk på 2,2 per mil. Det er ganske bra, altså, og da har de kjørt over fjell og alper og mye motorvei nedover hit til Slovenia. Så det er en drivstoffgjerrig buss, og så er det komfortabelt for sjåfør og passasjerer. Men vi har fått et nytt dashbord. Det vi ikke har fått
er et nytt ratt. Rattet kan fortsatt ikke tiltes like mye som jeg ønsker. Dette er den mest tiltede posisjonen jeg klarer å få med denne konfigurasjonen på rattet. Jeg skulle gjerne ønske at jeg kunne fått den enda mer ned i fanget, og så har vi også før kommentert at håndbreket står et litt upraktisk sted. Den står liksom her mellom setene, og det har de fortsatt ikke endret. Funksjonsknapper nede til høyre, lysbrytere, jeg har en flott skjerm herifra Bosch, der kan jeg få musikk, media player, navigasjon, alt jeg behøver. På siden her så har vi en retarder, funksjonell og god å bruke, og på venstre side så har vi da blinklys og vindusviskere. Rattet her på høyre siden, den justerer cruisekontroll, på venstre siden så har vi multimedieknapper for telefon, ikke så ofte vi ser det i bruk for så vidt. Her til venstre har vi mer funksjonsknapper. Vi har også en vribryter for setup-kassen, så her har du alt du trenger, pluss at vi selvfølgelig på denne bussen også har digitale speil. Og vi har snakket om digitale speil allerede også i de andre modellene, og her så har VDL løst det problemet som jeg snakket om i en annen modell. Jeg klarer ikke helt å få en dybdefølelse i de digitale speilene. Men her har VDL fått på noen gule streker som faktisk gjør at vi har full oversikt om hvor vi har bakenden av bussen. Setene ombord er klasse 300 seter, og disse her er spesialgjort for VDL. Og i denne bussen her så har alle setene både USB-kontakt og vanlig stikkontakt for 220 volts. Og det finnes en 5-6 ulike alternativer for seter, helt ned til bybusseter, og så kan du til og med oppgradere helt til at du kan kjøre 2+1 seter, virkelig god komfort, så at du kan virkelig bruke det på langdistanseruter. Futuraen kan du også få med helt flatt gulv, så du kan faktisk ha opp til 5 rullestoler ombord i denne her bussen her. Denne bussen er utstyrt med et helt nytt aircondition-system. På grunn av pandemien så har vi nå fått et ekstra behov for å virkelig ha en helt ren luft. Så nå har VDL satt inn et system som heter Pure Air og Clean Air, sånn at du virkelig skal ha god og ren luft ombord i bussen. Det vi merker er det at støyen øker også innvendig, for nå kommer luften rett inn gjennom taket, og vi har også kommentert før at Futuraen har litt mye støy opp i taket, spesielt i tunnel og kjøring i oppoverbakker, men nå synes jeg nesten det var enda mer enn hva det var før. Jeg tok en helt uhøytidelig decibelmåling i toppetasjen, og da satt jeg cirka i midten. Under vanlig kjøring er det ok, for da var det rundt 63-64 decibel, det må vi forvente, men i oppoverbakker og i tunnel så var vi opp på nærmere 85 decibel. Men dette her er en lettvektskonstruksjon, så klart det vil bli noen ting som kommer til å støye litt mer på en sånn type konstruksjon, men jeg håper at VDL fortsetter å utvikle en litt mer stillegående og behagelig komfort for passasjerene oppe. Utover det så er den jo fantastisk behagelig å kjøre, stillegående her nede, og den ligger som støpt på veien. Du klarer nesten ikke å få bussen til å krenge. Den ligger altså som et frimerke til veibanen. Det jeg kanskje kunne tenkt meg var en litt større svingradius. Hjertelig velkommen ombord i Setra 511 HD. Nå skal vi ut og kjøre den aller minste bussen som er med i årets test. Så da fester vi setebeltet, setter oss til rette, justerer rattet, veldig lett og behagelig for øvrig, så setter vi i gang. Motoren her ombord, det er en OM 470 på nesten 400 hestekrefter. Den yter 1900 Newtonmeter og har en 8-trinns powershift her fremme. Og det er fantastisk behagelig å bruke. Du merker nesten ikke at du akselererer opp i fart. Her fremme så har jeg en vannretarder fra Voith, og den er veldig behagelig i bruk. Du får en veldig smooth nedbremsning, og det er ikke noe rykk og napp når du bruker den. I dag så er vi ute og kjører en liten go-kart av en buss. Det er altså en drøm å kjøre på veien, og selv om du har den korte lengden, så merker du ikke at den driver og vingler fram og tilbake. Du har den gode Setra-følelsen her fremme når du sitter og kjører.
Under bussen så har vi en 8 kubikks bagasjerom, og det ganske bra ved tanke på at bussen bare 10,5 meter lang. Og hvis du kjøper den bussen her med midtdør, så får du bare et bagasjerom på 5,3 kubikkmeter. Vi har bakdør på bussen, noe som gjør at du får utnyttet maksimalt all kapasitet her nede. Så du får 2 store luker på høyre side, sånn at du virkelig kan fylle opp bussen så mye du kan med bagasje. Og fun fact, denne bussen her har like stort bagasjerom som en dobbeltdekker har. Så da kan du tenke deg hvor mye mer effektiv en sånn her buss vil være bagasjemessig i forhold til en dobbeltdekker. Og bak her så har du et stort hekktoalett som gjør at du kan gå på toalettet her uten å måtte trykke deg ned i en midtgang i et trangt gangtoalett. Bussen vi kjører i dag, det en kundebestilt buss, så dette her allerede en buss som spesifisert av kunde. Altså ikke en vanlig demovogn, sånn som de andre bussene her i testen Maksimalt seteantall i en Setra 511 HD 44 seter. Da må du bestille en buss med midtdør og uten toalett. Da kan du få bussen med så mange seter som 44. Det komfortable seter ombord, og hvert sete her utstyrt med 230 volts ladekontakt. Det ikke USB-kontakt i disse setene her, men det ikke noe problem selvfølgelig å installere om det skulle være et ønske. Denne bussen fullspekket, som ofte Setra med sikkerhetsutstyr. Vi kan nevne i fleng som at vi har PPC for kjøring, vi har ABA4 på denne bussen her. Vi har ikke fått inn 5 i systemet enda, men det kanskje kommer i fremtidige modeller. Og så har vi altså full LED i alle lys. Bussen også utstyrt med en forsterket frontkollisjonsbeskyttelse, og dette her har 2 funksjoner. En for å minske selve styrken av kollisjonen, og en annen for å faktisk trekke sjåførstolen opp til 15 cm tilbake om ulykken skulle være ute. Så her sitter du trygt og godt, og ikke minst veldig komfortabelt. Jeg har analoge speil på denne bussen, og det setter jeg faktisk veldig god pris på. Dette også den eneste bussen i testen i 2021 som har analoge speil. Vi merker det når vi ute og kjører busser med digitale speil, at vi mangler dybdesynet. Det litt sånn som når du holder for ene øye, du mister faktisk dybden på kjøringen. Så her har du helt annen optisk illusjon av speilbruken, og det også gode og store speil, sånn som vi vant med fra Setra. Det 2 klimasoner i denne bussen her, en for passasjer og en for sjåfør, og du kan styre individuelt hvordan du vil ha temperaturen både foran og bak. Dette her blir nesten som å kjøre en privatbil. Det veldig komfortabelt, og du har et godt panel her fremme med gode instrumenter som viser deg alt du trenger. Og lurer du på hvem vinneren ja da må du nok vente litt til. Dette blir offisielt på våre sider i fremtiden. Tusen takk for at du så filmen her i dag, og om du liker det du ser, så klikk på knappen her nede. Den heter abonner, og da får du med deg alt som skjer på Bussmagasinet sine sider i fremtiden. Vi ses i en annen buss, på en annen plass. Ha en god dag.